Det utrolige er ikke umulig. Jeg fortalte dere at for 1000 år siden vandret det troll omkring. We are on the ground here in Norway. People running for their lives. Imagine the consequences. Hva er det der? Jeg er ikke kvalifisert til å svare på hva dette er. Men vi trenger noe som er det. Hva er det, mann? Statsministeren har gitt deg status som vitenskapelig rådgiver. Dere vet at jeg graver opp fossiler. Det er noe som kom ut av fjellet i dag. King Kong, kanskje? Start opp. Du vet det at det er snev av sannhet i alle eventyr. Herregud. La oss utrydde den før den utrydder oss. Dette eventyr har så vidt begynt. Mye militær erfaring, eller? En del. Ja. Call of Duty. Vi kan skremme den med våpen. Vi kan presse den nok. Men jeg lover deg. Naturen kommer til å slå tilbake. Hei, ho. Let's go.